av pionerene var Markus Strame. Det at han skulle bli en pioner for arbeiderbevegelsen var absolutt ingen selvfølge. Han ble født i 1817 i Kristiania og tilhørte en ledende slekt i byen. Han tok artium i 1840 etter et halvt år i utlandet. Men faren, som var direktør i Riksbanken, gjorde underslag, og familien ble skandalisert, og han havnet utenfor byens rikmannsmiljø. Etter noen år på Lillehammer flyttet han og kona Josefine til Modum. Den store nøden blant arbeiderne på blåfargeverket var trolig årsaken til Markus Tranes samfunnsengasjement. Han ble overbevist om at de lavere klasser måtte få stemmerett og politisk makt for å kunne utjevne forskjellene som var enorme på den tida. Markus Trane startet tredje juledag 1848 Drammen Arbeiderforening med 160 medlemmer. Året etter ble det stiftet flere foreninger, og etter hvert vokste det fram en landsomfattende bevegelse, politisk bevegelse. Tranitterbevegelsen var den første norske arbeiderbevegelsen med hele 30 000 medlemmer på det meste. Mye er forandret siden Markus Tranes tid. Men selv om de fleste her i landet har det bra, og at nøden ikke er påtrengende, så lever vi i en verden der over 10 milliarder mennesker lever under FNs fattigdomsgrense, det vil si for mindre enn 1 dollar dagen. I disse dager er kanskje det største problemet i forhold til fattigdom de økte matvareprisene. Mange familier hadde ikke råd til å sikre barna sine ernæringsmessig godt kosthold allerede før matvareprisene gikk til værs. Og en dobling av prisene på basismatvarer betyr en katastrofe, særlig for barna. De globale matvareprisene, blant annet prisen på basisvarer som ris, hvete, bønner, matolje og mais, har steget med 55% siden juni i fjor. For en ukes tid siden ble prisen på ris for første gang notert over 1000 dollar per tonn. Maten finnes der, men folk har ikke råd til å kjøpe den. De skyhøye matprisene gjør fattige familier desperate. De siste månedene har det vært til dels voldsomme matføyer i minst 30 land. Noen ganger voldelige, med døde utvalg. Regjeringene i Haiti, Bangladesh, Egypt, Burkina Faso, Kamerun, Bolivia, Mexico, Indonesia, Filippinene har alle fått merke befolkningens sinne og fortvilelse over de stadig økte matvareprisene. Land etter land innfører eksportforbud for ris og korn og gjør vondt verre for de landene som er mest avhengig av import av mat. Bangladesh greier ifølge det økonomisk overhodet ikke å finne ris på verdensmarkedet, og Filippinene har innført dødsstraff mot å hamre. FNs generalsekretær Ban Ki-moon sier at de høye matvareprisene truer den globale veksten og den politiske stabiliteten, spesielt i Afrika. Og ifølge verdens matvareprogram fører den ekstreme prisveksten til en stille sultkatastrofe. Derfor var det helt på sin plass når Redd Barna gikk ut og kritiserte Rema 1000 i Norge for å massivt kjøpe opp ris på verdensmarkedet, for å sikre at nordmenn ikke skulle måtte betale 2 kroner mer på kiloen for risen, på bekostning av verdens aller fattigste. Etter min mening er dette et grelt eksempel på hvordan markedskreftene truer verdens fattigste. Det er et eksempel på at
det som skjer internasjonalt faktisk berører oss. Da kan vi velge å glede oss over to og slippe 2 kroner dyrere vis, eller vi kan velge å engasjere oss for å hjelpe verdens fattigste. Det ikke vanskelig å tenke seg hva Markus Tranes råd ville vært. Engasjer dere, for selv om nøden og sulten ikke rammer oss selv, så rammer den verden, og dermed rammer det vår solidaritet, våre søstre og brødre verden over. Jeg vil derfor på vegne av Sankt Hanshaugen Arbeiderparti få lov å legge ned blomster på Markus Tranes.